Velkommen til Boktips Live og dette møtet med Marta Breen, Helene Uri og Hilde Østby. Nå skal vi møte tre kjente kvinnelige forfattere som har tydelig feministiske stemmer. De har alle gitt ut mange bøker i mange forskjellige sjangre og er prisbelønte og utgitt i mange land. Og i dag har de lansert bok. Og den heter Kvinnenes by, en feministisk guide til Oslo. Så ta godt imot Marta Breen, Helene Uri og Hilde Østby. Velkommen! Dere får ta hver deres. Vi vil begynne med å korrigere deg og si at vi er faktisk ikke kvinnelige forfattere, vi er bare forfattere. Ja, der tabbet patriarkatet med en gang. Og vi er heller ikke forfatter inni. Marta Breens siste bok het Patriarkatet faller. Yep. Så jeg skal prøve å være ydmyk, men det sitter jo langt inne for meg. Men uansett, utrolig glad for at dere har kommet hit. Og det er en spesiell dag, for det er lanseringsdagen av denne boken. Mm. Jeg vet, dere er jo litt sånn, nå skal jeg, ja, spare my words, jeg hørte det, men så vi må ta en av gangen, liksom, men hvem vil fortelle om hva dere nå, hvordan dere har lansert? Kast dere frem på, Marta, fortell. Ja, jo da, vi har vært på Deichmann i dag, og debutert som byguider. Kjempespennende. Først hadde vi et lite foredrag inndørs, men så delte vi publikum i tre og gikk hver vår vei rundt i Bjørvika og snakket om de kvinnenavnene som har kommet i Bjørvika. For det er jo sånn at når man lager en helt ny bydel, så har man jo da en gyllen mulighet til å gi kvinner en heder, og det har de gjort. Så vi gikk jo da Dronning Eufemias gate over Odas bro, som da bare har fått fornavn til Oda Krog. Det synes vi er litt sånn. Vi skal fortelle litt mer om det med fornavn. Ja, og så er det Inge Munchs brygge, og så er det Kirsten Flagstads plass, og Anne-Kat. Vestlis plass, og så har vi, ja. Ja, vi skal prøve å ta litt sånn ting for ting, men hvem av dere har lyst til å fortelle hva slags bok er dette, bare som er det Hilde eller Helene? Ja, jeg kan begynne. Hilde er klar. Jeg kan begynne. Vi har laget en bok som både beskriver alle de kvinnene som har fått gater i Oslo, og det er sånn, ja, ca. 140 kvinner har fått gatenavn i Oslo mot ca. 860 menn. Og grunnen til at jeg sier cirka er bare at det kan skje at det vedtas at en gate skal bli opprettet, men den blir ikke opprettet likevel. Sånn Tekla Resvoll, som var en av våre tidlige forskere, den første kvinne avbildet med bukser i Norge. Hun fikk vedtatt en gate i 1968, og den har aldri blitt til. Mm. Så det er litt sånn uklare tall, men altså, det er 8-1 forhold da, mellom kvinner og menn. Vi har skrevet om alle de kvinner som har fått gater. Det er en fantastisk historie om Oslo, om kvinnehistorie, om, ja, ikke sant? Veldig mangfoldig historie egentlig. Og så har vi, del 2, så har vi tegnet om hele kartet. Hva ville skjedd om alle de kvinnene vi vet om som burde fått gater, fikk gater. Hvis Oslo var ikke var en patriarkalsk by, da. Vi har en postpatriarkalsk framtid vi da visionerer om i siste del av boka. Ja, men vi må prøve å ta boken litt grann kronologisk, føler jeg. Men Helene, altså nå har det vært sånn... Føler dere å ta mansplayer nå? Ja, det er veldig opptatt av ganger i dette. Dette skal bli gøy, dere. Men... Det er litt... Jeg er jo her tross alt, da. Men Helene, nå har det vært sånn en aksjon som er ganske hyggelig, fin. Jeg holdt på å si søt, beklager det. Men hvor Erna Solberg har sagt at jeg er Arne. Og så, det er
i den samme gata. Fortell litt rundt hva dette er. Og det jo et godt eksempel, fordi det det handler om, det jo å ha roller, og det at man gjenkjenner seg selv i bybildet for vår del, at man ser at det skulpturer som har på seg klær og har navn, og som har ens kjønn, og at det gatenavn og navnet på plasser og avenyer som også bærer kvinnenavn. Så det handler jo nettopp om det å kunne gjenkjenne seg, for det klart at selv om vi kanskje ikke tenker så mye på det, for sånn det jo ofte, vi jo vant til at kvinner underrepresentert, det dobbelt så mange menn i norske aviser som det kvinner, og det altså nesten 8 ganger så mange mannegater som det kvinnegater av personnavn. Men her det 3-1 heldigvis da. Ja, her det heldigvis altså. Du, vi merker at du prøver å yppe deg, men vi skal klare dette. Så det handler jo rett og slett om at det, selv om man kanskje ikke går rundt og teller og kanskje ikke seg dette bevisst, så påvirker det jo oss. Det påvirker både menn og kvinner og deres syn på eget kjønn og synet på andre kjønn. Så derfor det viktig, synes vi, å løfte frem de kvinnene som har fått gater, og det har vært kjempemorsomme, altså det å grave frem disse historiene og lese biografien om kvinnene. Og så det gøy å drømme litt og lage da denne byen som det har sett ut hvis vi hadde fått bestemt da. Mm. Men var det sånn, jeg vet ikke om du sa det, Hilde, men er det 15% mot 85 eller noe sånt? Det? Ja, sånn. Ja, ja. Og det gjelder jo ikke bare Oslo, det gjelder de fleste byer i Norge og i egentlig resten av verden. Altså, noen steder det selvfølgelig enda skjevere. Men det jeg tror i Saudi-Arabia det 0 kvinner. Ja. Så det er på en måte ingen europeiske byer som har noe bedre tall. Og dette jo, som vi nevnte, liksom både byster og statuer og gatenavn, og det helt gjennomgående. Og man kan, i London for eksempel, så det flere statuer som forestiller dyr enn som forestiller kvinner. Mm. I Bergen det flere statuer som forestiller bukorpsgutter enn som forestiller kvinner. Så det jo mye å jobbe med rundt. Og det styrkeforholdet gjelder også for eksempel kvinnelige forfatter. Altså vi tre da, kan bare drømme om å få en gate oppkalt etter oss. Det gjør vi jo. Ja. Vi drømmer om det, så vi tegnet det inn i kartet faktisk. Så vi har Urilunden og Martha Brenstorg og i studentlinja og Martha Brenstorg og Hilde Østby Haugen. Men det kommer aldri til å skje. Men er det 8-1 der også når det gjelder forfattere. Ja. Men er det ikke sånn også at hvis det kvinnelige statuer og så videre, så de ofte nakne? Ja. Mens mennene Men mannlige statuer der i form av sin posisjon eller noe de har oppnådd. Mens når det gjelder statuer av kvinner, så de der ofte for å representere kjønnet kvinne. Mm. Altså enten mor, da, barn og mor, som statuen på Sehestedsplass. Plass. Det har vi slitt veldig mye med. Men det spiller ingen rolle, for den skal hete Sigrid Undsetsplass. Ja, vi har endret til Sigrid Undsetsplass, så det blir lettere å uttale. Men der står det jo den der mor og barn. Altså, man representerer bare enten kvinnen, den unge kvinnen, eller den eldre kvinnen, eller kvinnen og barnet, ofte naken. Men mye da sjeldnere en kvinne som faktisk har som der for sin egen del. Da. Men tross alt, Helene, så det jo, dere har en guide til Oslos gater, hvor det tross alt da 14% eller hva det av kvinner som har fått plasser, kanskje litt mer enn gater, men kan du fortelle om noen av dem, sånn at vi liksom skjønner hvem som i hvert fall har fått oppkalt noe etter seg? Jeg kan jo begynne i den negative enden, fordi jeg synes jo det interessant at man, ikke sant, man snakker om at ja, det jo ikke noe rart at det såpass skjevt. Det jo menn som har dominert historien, og så kan vi kommentere det etterpå. Men det som også har vært litt overraskende å oppdage, det jo at de kvinnene som kunne og burde ha vært hedret med brede avenyer og store plasser og alléer, de jo ikke blitt det. Ikke sant? Så de kvinner man har hatt også historisk sett, har ikke blitt tatt vare på. Nå det akkurat ny film om dronning Margrethe. Eneste regent som har vært sjefen over både Norge og Sverige og Danmark. Ikke sant? Dette grunnleggeren av Kalmarunionen. Eller hennes sønn som overtar etterpå, pleiesønn. Og det jo veldig pussig å oppdage at hun som dør da i 1412,
tolvtråd der. Hun får altså en gate, en liten veistubb opp på Økeren, oppkalt etter seg, i 2010. Ja. Økeren er serien i Oslo. Ja, men, ja, nei, vi har serie fra Økeren nå. Det er artig. Der. Nei, vi skal ikke krenke folk fra Økeren. Men de vurderte også å kalle den gata opp etter Ludvig Maribo. Ja. Og det vet du var jo der Kapten Dam holdt til før, i Maribosgate. De hadde jo, han hadde all, dette er en dansk forretningsmann, så han hadde allerede en gate oppkalt etter seg, men allikevel så var det altså diskusjon, bør vi oppkalle da etter store dronning Margrethe? Eller skal vi ikke ta, gi han en gate til? Men så falt det liksom ned på at det ble dronning Margrethe. Men der, Hilde, kanskje du kan svare på det som Helene dro opp litt. Er det ikke sånn, hvis vi er helt seriøse, at det er jo menn som har drevet historien fremover? Sånn at det er ikke så rart at... skjønner? Nei, men altså, hvorfor er det sånn da, at kvinner ikke har fått disse... Ja, altså, historien blir jo ofte skrevet fra sånn krigsperspektiv da, og krigen er jo, det vet vi jo, det er et unntak, altså... Andre verdenskrig har avfødt ekstremt mange bøker, men det er jo ikke der vi har bygget samfunnet. Altså, det er ikke det som bygger samfunnet. Og veldig mange av de kvinnene som vi har skrevet om, som har gater, har bygget samfunnet ved å lage sosiale institusjoner til glede for barn, prostituerte, ikke sant? De har tatt seg, de har bygget samfunnet nedenfra. Og det er jo mange flere av de dagene, da, forhåpentligvis i historien, enn de som er drevet av sånn troppeposisjoner ditt og generaler datt. Altså, det er unntaket, da. Mm. Ikke sant? Så, det er litt måten du ser historien på. Ja, og, det, og veldig mange som kommer med den typen utsagn, eller sier at det, ja, det er fint og bra at man vil hedre damer, men man kan jo ikke skrive om historien. Man må jo liksom, men da tenker man at den historien som er skrevet er nøytral, objektiv, at den er skrevet fra et sånn, ja, dette var det som skjedde, men den er jo skrevet i et patriarkat som løfter noen posisjoner, som for eksempel oberster og generaler da, eller sorenskriver og amtmenn, eller prester og proster, og så er det da de som da har for eksempel satt i gang skoler, reformer, noe, første som tenkte at kanskje psykisk utviklingshemmede barn trenger å bli tatt vare, gå på skole og ikke bli sperret inne på loftet. Kanskje de som ser de prostituerte som mennesker. Altså, alle de tingene der, det har stort sett vært kvinner. Mm. Og de har ikke blitt sett på som så viktig at man fortjener hverken en byste eller en gatesti. Så det er på en måte svaret på det. At det, hvem har bestemt at det er mye viktigere å være oberst Rode enn å være starte en skole. Men Helene, hvilke kvinner har da tross alt fått plasser eller gater oppkalt etter seg? For det har dere også med. Mm. Ja, ja, ja. Det er hoveddelen av boka, det. Ja, det er, vi gjør jo en guide til Oslo, bydel for bydel. Ja, ja, så det er meningen at man skal kunne gå rundt og lese da biografier om disse kvinnene som har fått gater og plasser. Så alle er med. Ja, men nevn, er det altså en spesiell type kvinne? Ja, altså det er jo de første, altså på 1800-tallet så er det jo stort sett, det er veldig stor fordel å være kongelig, dronninglig. Mm. Så hvis du er prinsesse eller dronning, så kan du få en gate oppkalt etter deg. Josefines gate, Eugenies gate, Sofies gate, dette er prinsesser og dronninger alle sammen, de er på 1800-tallet. Ja, og Victoria Terrasse, også et 1800-talls gatenavn. Den første kvinnelige forfatteren da, som du liker å kalle oss, det var Camilla Collett. Beklager det, altså, det skal aldri gjøre det. Aldri gjøre det. Nei, det er jo så tabbe. Men ja, hva sa du? Det var Camilla... Camilla Collett. Ja. Så hun får tidlig, hun får også på 1800-tallet. Ja. Men vi kan jo fortelle den historien om, siden Martha snakket om dette med psykisk utviklingshemmede og arbeid for å... Så har vi jo Ragnhild Skibby som har en gate. Og det har jo ofte vært motstand mot kvinnegatenavn.
Ja, nei, altså dette var, står i Erlend Tidemanns bok om hvordan gater har fått navn i Oslo. Så forteller han om at det har vært veldig sterk motstand mot, hvis man foreslår et kvinnenavn, så har det i mye større grad enn når det kommer andre nye navn blitt mobilisert mot, ja. Motstand. Særlig fra liksom, ja, de lokale og velforeningene, og, bare, og da kommer det motforslag veldig raskt. Og det var jo det når Ragnhild Skibje ble foreslått, så slo de seg sammen og kom umiddelbart med forslaget Vaffelkroken. Vaffelkroken? Ja. Det høres jo koselig ut da, men... Men ja, så det har vært mye, det er jo altså, fremdeles motstand og vanskelig å få ting på plass. I dag så har vi vært og guidet folk rundt, som sagt, Bjørvika og Anne-Kat. Vestlys plass, som her nå blitt på, utenfor biblioteket. Men det var lang kamp for å få henne hedret. På Bøler var det lokale aktivister som virkelig prøvde lenge for å få den lille plassen foran Bøler bibliotek til å bli kalt Anne-Kat. Vestlys plass. For tomme ører virker det som, men så kan man jo si at det kanskje var enda bedre da, når det ble foran hovedbiblioteket. Men noe gateskilt finnes ikke? Nei, det er fremdeles ikke noe. Så det er ingen som vet at det heter? Ingen vet det. Men ikke sant, det er jo også det fine med å komme frem med denne boka, er at allerede før den har vært ute, så har folk kontaktet oss og sagt, vi jobber hardt for å få Tekla Resvolds vei. Tekla Resvold var en av de første forskerne i Norge, skrev doktoravhandling om fjellplanter, og hun var den første kvinnen som ble avbildet i bukser jo, ja. I Norge. Og feminist, forsker, foreleser. Hun fikk vete at en vei i 1968, den ble aldri materialisert, og det skjer også ofte. Nick Walls vei er foreslått for lenge siden, mange år siden, men ikke blitt noe av. Så vi har skrevet om Nick Walls, men det jeg skulle frem til var at det er en aksjonsgruppe på Bestum som vil ha hennes vei til Bestum, og jeg har blitt også kontaktet av Målungdommen, som støtter vårt forslag om å få Hulda Garborgs vei i Oslo, for hun har ikke noen vei i Oslo, det er helt utrolig. Dette er de moderne bunadenes mor, det er hun som grunnla det norske teatret som ligger rett ned i veien her, som har forandret både altså norsk kultur da, altså det ser på som norsk. Skriver det også om at det er klart at hele sentrum er på en måte belagt med menn, mannlige navn. Og så kan du kanskje få litt sånn langt opp i en ny bydel, men nå er det jo heldigvis noen nye bydeler sentralt da. Fordi det er vel et problem at ja, vi går på Karl Johans gate, vi altså... Ja, nei, det er jo det at når byen vokste jo enormt i siste halvdelen av 1800-tallet. Så det har jo aldri vært lettere å få en gate oppkalt etter seg enn akkurat da. Så det er jo, hvis man går etter i sømmene noen av disse her, så er det jo noen menn man ser at det var, han fortjente kanskje ikke denne veien. Fortjente kanskje ikke både en plass og en løkke og en gate, sånn ja. Keiserløkka og Keisergate. Det er samme Rudolf Keiser, en ubetydelig historiker. Altså, han er en ubetydelig historiker. Beklager, unnskyld altså. Til familien, men... Familien må bare leve med det. Hei til deg, Keiser. Som leser Keiser som Nei. En ordentlig historiker i dag. Altså, og Jung, Jørgen Jung, både Jungstorget og Jungsgate. Altså, så det er jo ganske mange menn som har fått to steder oppkalt etter seg, mens man da har for eksempel Katja Anke Møller, som har vært kanskje den viktigste personen når det gjelder kvinners reproduksjon og abortlovens mor. Ikke noe. Hun får bygde allé i vår bok. I deres, ja, la oss komme til det, fordi i tillegg til at det går gjennom da, bydel for bydel, hvor det er kvinnelige gater og plasser, så har det gjort et utrolig morsomt grep til slutt. Helene, jeg begynner med deg, siden de andre var litt dominerende nå, litt maskuline, følte jeg. Ja, unnskyld. Men da har du... Jeg skal bare manspreade litt. Du ser at jeg sitter sånn for å ikke ha noe feil her. Men... altså, da har dere gjort et grep. Fortell om det kapitlet der dere kommer med nye forslag. Vi har rett og slett tegnet byens kart på nytt og puttet inn gater. Vi gjør det jo også visuelt med veldig flotte kart. Geir Tandberg Steigan har tegnet Applaus. Veldig fine kart. Ja, veldig fine kart.
og som gjør det til en ekte guidebok. Mm. Og når vi ser på kart over hvordan Oslo ser ut i dag, og har da kvinnegater rød og mannsgater blå, så det mye blått, og det mye, det små røde prikker som disse plassene, og så det litt grann rødt i periferien som vi har snakket om. Men på vårt nye kart, der er det andre boller, altså, eller vafler, eller hva vi skal kalle for. Så det der har vi slått oss løs og trukket frem noen av våre favoritter. Og dette jo også ment som en direkte, altså som forslag. Vær så god, dere som bestemmer over navn, bydelsutvalgene. Her en liste over noen kvinner som fortjener en gate, en plass, en vei i denne byen. Og Martha, hvordan det der? For dere skriver jo om at det skjer ting. Mm. Det sånn da at dette kan hjelpe sånn at det blir noen av disse kommer? Ja, det tror jeg. Fordi det noe... politikerne har forandret seg siden 1950-tallet, og det stor vilje. Det veldig mange som vil dette her. Og vi ser jo også at det går riktig retning, selv om det liksom kan gå alt for sakte, så går det i riktig retning. Så veldig ofte så tenker jeg at man kommer bare ikke på noen. Det kommer inn, ikke sant, for eksempel. Jeg har så lyst til å finne en kvinne, men jeg finner ikke noe. Ja, det rett og slett litt sånn, fordi disse historiene ikke så kjent, og man ikke ser, det lettere å bare gripe til noe, til en mann da. Det var et Oslo Met, Storbyuniversitetet, de skulle jo oppkalle alle bygningene sine til kvinner, og utlyste liksom, så kom med forslag, og så kom det nesten ingen forslag. De måtte jobbe, de måtte liksom oppsøke profesjonelle for å, ikke sant? Så det jo ikke så rart heller, fordi vi kjenner jo ikke disse historiene like godt. Dette med kvinnemangelen gjelder jo også skolebøker, det gjelder historiebøker, det er helt gjennomgående, så man må, altså jeg håper jo egentlig at om en del år så denne typen utgivelser overflødige liksom, men det jo ikke det forbi. Men vi kunne jo godt ha hedret både Amalie Skram og Cora Sandel, som de fleste av oss har hørt om, som faktisk ikke har gater i Oslo. Ikke sant? Og Sigrid Undset, som altså har en gate på Tveita, for eksempel, hun ikke har noen tilknytning. Så det har jo vært noen veldig opplagte kandidater som... Så det gjør vi også dette kartet. Det fryktelig lett å finne det, altså. Både foreslår nye, men også flytter gater. Det jo en del av det kartet, at vi flytter dem. Hilde, vi har jo en kjent gate rett borte her, Karl Johans gate. Hva burde den egentlig hete? Nei, det må Martha svare på. Oh, ja. Martha. Ja, nei, ja, det min store heltinne, Åsta Hansteens aveny, har vi kalt Karl Johan. Ja. Og jeg liksom gleder meg til 17. mai, når tusen på tusen av barn går oppover Åsta Hansteens aveny. Og dermed så må jo alle lære seg hvem hun var. Norges første kvinnesaksaktivist var Åsta Hansteen. Og hun gikk jo mye på Karl Johan, som man gjorde i borgerskapet på den tiden. Men i motsetning til mange andre som kunne gå liksom å snurre på paraplyen og få komplimenter, så ble hun mobba og plaga og måtte gå rundt med en paraply for å slå dem vekk, ja. Guttene vekk, altså hun ble mobba også i avisene med stygge karikaturtegninger og harselas, og det å liksom kunne løfte henne med å gi henne Karl Johans gate, hadde jeg likt. Men det ikke sånn som dere skriver i boka, tror jeg, at det flere byer som nå veldig bevisste at det skal bare være Helene? Ja, i Bergen har de jo nå besluttet at alle gater fra og med nå, altså nye gatenavn, de skal ha kvinnenavn. Men der hadde de altså flere 20 gutter enn kvinner, så de har vel en arv der da. Men, og i Skien så hadde de jo samme plan. Bare kvinnelige gater skulle vedtas, og hva skjedde? Ja, det ble folkeopprør, eller? Nei, det ble Tor-Åge Bringsværs gate. Ja, han jo feminin. Kjempefint. Og så ble det en som heter Jeia Jensen eller noe sånt, som heter, kanskje en dame, men det fotball, mannlig fotballspiller. Ja. Det ble to meninger. Men overskriften i avisen, den var... Nå blir det bare ikke... Skjenskvinner skal frem i bybildet. Og så leser du... Via Tor-Åge Bringsværd og andre. Kjempehart. Men Hilde, dere har jo da... Hvor mange forslag har dere på slutten? Har du en favoritt der, eller en eller to som du... Dette må vi få til.
Ja, altså, jeg brenner jo veldig for at vi skal få Hulda Garborgs gate. Og en personlig favoritt for meg, Nora Gulbrandsen, Norges første kvinnelige sjefdesigner. Hun satt på Porsgrunn Porselen fra 1927 til 1945 og forandret norsk design for alltid. Så, ja, eller Kari Spitsøen da, som... ja, forandret pasientrettighetene i Norge da hun sto opp mot Norges store medisinske stjerneskudd, Gerhard Armauer Hansen, som beskrev leprabasillen. Han stakk henne i øyet med en sprøyte for å teste ut noen teorier. Og hun dro han til retten. Hun var en fattig, syk kvinne som dro han til retten, og hun vant. Så i 1880 så ble han fratatt muligheten til å behandle pasienter, og det synes jeg er en heltehistorie for meg da. Hun fortjener en plass med adresser. Mm. Ja. Helena, har du en sånn favoritt eller to? Ja. Jeg også, selvfølgelig. Jeg tror kanskje jeg skal trekke frem Ingeborg Markussen, for jeg synes det er så stilig. Hun var kanskje verdens aller første kvinnelige rørleggermester. Det er stilig. Fra Drammen, men jeg synes godt hun kan få en gate her i byen også. Og rørleggeryrket er jo et veldig maskulint dominert yrke. Det er bare 2% kvinnelige rørleggere. Ja. Og du da, har du noen favoritter? Jeg har foreslått flere jeg også, men kan trekke frem litt mer nyere tid da, Radka Tonnef, jazzsangeren som var Norges fremste og største jazzsanger på 70-tallet, hadde et stort internasjonalt publikum, spilte med alle de beste og ga ut 4 fantastiske plater før hun dessverre døde alt for ung, men hun den har hatt en veldig sterk innflytelse på norske jazzsangere og internasjonalt også etter det, og den plata Fairy Tales, det er jo fremdeles Norges mestselgende jazzskive, så hun fortjener å bli hedret i denne byen. Og så har vi jo egentlig bestemt at Jungstorget skal døpes om til Kim Frieles plass. Kim Frieles plass. Kim Frieles torg. Ja, ja. Da møtes vi 8. mars på Kim Frieles plass. Dere, i og med at vi nærmer oss 8. mars, så hadde jeg tenkt at hver og en av dere får en sånn siste feministisk sluttappell rundt boka deres. Så vi begynner med Hilde, og så går vi mot meg. Hva, liksom, hva er viktig nå for kvinnenes by? Nei, oi, det visste jeg ikke at jeg skulle holde en appell. Det er typisk mannlig, mannlig. Helene, vi... Kvinnelige forfattere tjener mindre enn mannlige forfattere. Kvinnelige forfattere tjener mindre enn mannlige forfattere. Kvinnelige forfattere vinner færre priser enn mannlige forfattere. Kjøp boken vår, støtt kvinnelige forfattere. Og gi oss en pris! Og det er interessant at hun brukte begrepet kvinnelige forfattere, for det kunne ikke... Nei, hun sa mannlige også. Ja. Ok, da kan du gjøre... Er det helt fint. Ok, hvem av dere vil ha neste appell? Martha? Ja, nei, det som jeg synes har vært kanskje det viktigste budskapet med boka i tillegg til liksom folkeopplysning og alt det der, er jo noe av det vi skriver om både i forordet og når vi snakker om dette med historierevisjon. Altså fordi at jeg møter det så ofte at disse holdningene om at ja, men vi må jo bare, for det første at det er småting da, bagateller å henge seg opp i dette her, for man skal alltid sammenligne med kvinner i Syria eller sånn, men så også dette her med at ja, men det var jo bare sånn. Vi må, men så er det bare sånn, nei, man pirker bort det. Det er, historien skrives på nytt, igjen og igjen. Sånn er jo, alle historieskriving er jo det, å gå gjennom det som er blitt skrevet, og så tolke det på nytt, analysere på nytt. Så man kan ikke si sånn at, ja, men denne gata har jo alltid hett General Ruges vei, så det må den alltid hete. Det, nei, det er ikke nødvendigvis sånn. Så vi må være litt, sånn, litt mer kreative og spreke når det gjelder byen vår. Fleksible og endringsorienterte, Hilde. Ja, jeg visste ikke at jeg skulle holde en appell. Jeg ville si noe som får dere alle sammen til å gå ut og tenke over hvorfor heter den gata her Thorvald Meyers gate? Hva har han gjort versus, ikke sant? Kvinner du kjenner til. For det er det som skjer når du begynner å se på navnene, så ser du bare, ja, men herregud, det er jo så mange fantastiske kvinner som kunne fylt denne plassen her.
Jeg vokste opp i Nils Lauritsens vei. Jeg har sagt det navnet tusenvis av ganger. Det er banket inn i hukommelsen min. Hvem var Nils Lauritsen? Han var ikke min helt. Han var borgermester for Oslo på 1600-tallet. Han karret til seg et område fra Tønsberg, som så skulle skatte til Oslo, eller Kristiania, som det heter. Hva har du gjort, da? Ja, jeg skulle veldig gjerne ha sagt Tekla Resvoll, da. Tilsvarende mange ganger. Martha vil gjerne si hvor hun ble unnfanget. Ja. Ja, si det. Vi snakket om hvor vi var født, hvilken gate vi var født i, og jeg er født i Traveveien, og det er veldig kjedelig. Men så kunne mamma da fortelle at jeg var faktisk unnfanget i Kristine Bonnevies vei. Norges første kvinnelige professor. Ja. Så nå går jeg litt rettere i ryggen. Ja, og da sier jeg tusen takk til Kvinnenes by og En feministisk guide til Oslo. En bok som vi alle trenger når vi skal gå rundt i Oslo og skjønne litt mer. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk.